Ja, direkte fra Frankrike kan vi ønske velkommen til Ann-Sofie Mathis, har akkurat kommet til Oslo, her sammen med tolk Marianne Brodkorp, som skal oversette for oss, og det nærmer seg nå kamp på lørdag. Bare dager igjen, Ann-Sofie. Hvor mye gleder du deg til det som skal skje? Ah oui. Jeg gleder meg. Ça fait déjà quelques jours que ça commence à me titiller un peu dans les mains. Je vais klø i fingrene nå. Et le fait d'être vraiment là sur les terres de Cecilia et dans son pays, ça me donne vraiment envie de combattre. Og det å være på Cecilia jord, det gir meg virkelig lyst til å slåss. Hvordan har oppkjøringen din vært? Et comment a été donc la préparation, les préparatifs? Les préparatifs étaient habituels, sauf qu'on a mis les bouchées doubles du fait de mon arrêt depuis 1 an et demi. Et du fait de mes 39 ans. Treningen har vært som vanlig, men jeg har jo gitt dobbelt innsats denne gangen, fordi jeg har jo ikke bokset på 1,5 år, og jeg er jo 39. Sier du at du har trent hardere enn noensinne, eller? Donc vous entraînez encore plus fort que Je jamais. me suis donc entraîné plus fort et vraiment comme un homme. Donc au lieu de m'entraîner sur 2 minutes, il y a des programmes vraiment spécifiques pour des hommes. Ja, ikke bare har jeg trent så hardt som jeg aldri har trent før. Jeg har også trent som en mann, I stedet for å trene 2 minutters, så har jeg brukt og jobbet med spesialprogrammer som har blitt laget til meg. Og så vet jeg at du har vært ute I skogen blant annet og gått helt tilbake til naturen med hogging av ved. Hva kan du fortelle om den treningsmetoden du har brukt? Était plus ou moins dans la forêt en train de vous entraîner à la hache, à couper des bûches. Qu'est-ce que vous pouvez nous en dire? J'ai coupé le bois pour mon entraîneur pour l'hiver. Jeg har hugget opp all veden for treneren min til vinteren. Veldig bra. Hva kan du si om sparringen du har hatt? For jeg vet at hun sparer mye mot menn. Très bien. Qu'est-ce que vous voulez dire, vous pouvez dire par rapport au sparring? Parce que je sais que vous avez fait du sparring beaucoup avec des hommes. Tout simplement, on a évité d'aller à l'extérieur pour éviter de se fatiguer. Donc on a mis beaucoup les sparring masculins qu'on connaît et qui sont vraiment qui ressemblent à la boxe de Cecilia. Ja, for å unngå å være nødt til å reise for langt, så har vi brukt sparring med de mennene vi har hatt tilgjengelig der hvor jeg trener vanligvis, sånn at jeg har trent på samme måte som Cecilia. Dere skal bare bli stående, for Cecilia kommer inn hit om litt, og det jo ikke alle boksere forunt å få en, der vi jo, alle boksere forunt å få en sang oppkalt etter seg, men det har Cecilia fått for onkel P. Han synes det var på tide å lage en hyllest til vår egen boksedronning med sangen Endelig hjemme. Her faktisk premieren på den nye videoen som akkurat klar. Ugly city. For
Sexy med en blå vest, hår og sminke intakt, smiler til kamera. Fjellet her har ventet på henne. Samler på feltet som andre samler væsker. Hun er hjemme, endelig hjemme. Hjertelig velkommen, Cecilia Brækhus. Aller først, hva synes du om musikk? Nei, jeg har sagt det mange ganger. Jeg synes det er kjempefet. Kul video også, eller? Ja, helt rå. Vi har fått noen jenter fra Oslo Bokseklubb som har gjort en kjempejobb. Så kjempetøft. Og gratulerer med dagen. Ja, takk. Det er ikke akkurat det som er i fokus nå da, men takk. Det skal nevnes. Har du gjort noe spesielt på dagen din? Nei, ingenting. Bare trent og slappet av. Ønsker å bli oppfylt på Ja, forhåpentligvis. Fikk en svær kake da, som jeg kan spise etter kampen. Akkurat nå så kan jeg dessverre ikke det. Vi gleder oss til å se deg på TV3 på lørdag, og når jeg ser deg nå, det er tydelig du har trent mye med vekter. Jeg har også sett av bildene du har lagt ut. Kan du fortelle litt om den campen du nå er i ferd med å avslutte? Ja, vi begynte i juli med styrke- og krafttrening her i Oslo, og hadde en oppkjøring der, hadde en liten camp der med Anders Myhrvold, og så flyttet vi campen til Spania med Jonathan Banks, og resten av teamet har vært der og forberedt oss på kamp. Og i Spania, varmt, sjelden under 29 grader. Hvordan var det å trene der nede? Nei, det var helt fantastisk. Kroppen min synes det vant seg veldig fort til det, heldigvis, og presterte veldig godt til tross for Fortell om styrketreningsopplegget ditt. Hvor hardt har du egentlig kjørt deg opp mot denne kampen? Mathis sier at hun har aldri trent hardere. Gjelder det samme for deg på det området? Ja, vi har ligget helt på grensen hele tiden. Absolutt. Du har ikke vært redd for skader underveis når man trener så hardt opp mot en kamp? Man kan ikke tenke skader under sparring og under trening, så man må egentlig bare gå all in, eller så skjer det noe, så er det uflaks, men man kan ikke holde igjen. Og du har også, i likhet med Mathis, hatt en mannlig sparringspartner. Det har vært tøft, det har vært brutalt. Han har ikke holdt igjen noen ting, og det er akkurat det vi trenger, for da får ikke jeg sjokk når jeg kommer opp i ringen og møter den styrken som Mathis har. Sist gang du var i aksjon så lå du et stykke under 66,7, som er det øvre kravet for vekta di, og når du kommer på innveiing på fredag, regner du med å være helt oppe på grensa da, eller? Ja, nå har vi bygget litt muskler og lagt litt på oss. Og i tillegg til sparringen med Emiliano Casal, så har du også sparret med Chris Namus. Fortell. Nei, hun er jo også litt et par kilo tyngre, og vi har hatt 3 jenter der nede, så hun er en av de, og de har alle gitt alt og har vært fantastiske. Så alt i alt så kan jeg bare egentlig si at jeg er klar til lørdag. Forrige møte dere hadde i Fredrikshavn, elektrisk stemning. Jeg skal se for henne, mens hun er jo egentlig, hun gjør jo stort sett det samme da. Cecilia sier at du gjør stort sett de samme tingene. Hun har forendret en del av sitt opplegg. Er det riktig, eller møter hun en ny Ann-Sofie Mathis på mange måter til kamp på lørdag?
Il y a des choses qu'on va rectifier, qu'on va améliorer, mais dans tous les cas, on ne peut pas changer une boxe de base. Altså man kan jo endre noen ting, og man kan forbedre noen ting, men man kan ikke endre en boksestil, altså en grunnleggende boksestil. Det er ikke mulig. Den største forskjellen for deg er det at du er mer eksplosiv nå, også som resultat av den utrolige mengden med styrketrening. Vous avez fait beaucoup de muscu, Ja, c'est ça? absolutt. Så er jeg sterkere og bedre på beina. Je suis aussi meilleure sur mes jambes. Hva ser du for deg på lørdag at Cecilia kommer med som er nytt og annerledes? Qu'est-ce qui peut être différent, vous croyez, samedi? L'expérience. Erfaringen? Je vois pas énormément de changements, mis à part si la force physique. Jeg ser at hun har blitt sterkere fysisk, men jeg tror ikke det blir en veldig stor endring. Ok, Techniquement parlant. I hvert fall je ikke pense pas. teknisk, så tror jeg ikke det. det er jo sånn at det er jo ikke bare vi som står her, vi har jo også pressen til stede, og med det også muligheter til å stille spørsmål. Det er sånn at vi får en fotoseanse etter at vi er ferdig her sammen, men allerede nå så kan vi stille spørsmål. Det er sånn at Lene her har en mikrofon, så hvis noen vil melde seg på nå, så er det kjempefint, fordi dette signalet går jo da ut til mange ulike medier, i tillegg til våre egne nettmedier. Så noen som har lyst til å stille spørsmål nå til enten Ann-Sofie Mathis eller til Cecilia, si hvilket medium dere er fra og navn. Ja, vær så god. Martin Busk, Nettavisen. Spørsmål til Cecilie. Vi har hatt mange runder nå, årevis med runder på Stortinget og diverse. På lørdag så er det 10 000 boksefans i Spektrum. Si litt om hvordan det føles å være her nå. Nei, akkurat nå så er jeg bare klar. Mathis sa sist gang hun håpet at jeg kommer til å knekke under presset. Kan jeg avgjøre en gang at det kommer ikke til å skje. Jeg har ventet på dette i 7 år, og det spiller ingen rolle om det er 1000 eller 10 000 i hallen. Mitt eneste fokus kommer til å være på henne. Flere spørsmål fra salen? Et spørsmål til Mathis. Jeg hørte at du også har trent, eller i hvert fall de siste periodene, trent en del thai-boksing også. Jeg vet ikke om det stemmer, men det har bare hørt rykter. Er det noe du har hatt som en sånn trening på si? Og er det noe som eventuelt har hjulpet deg videre? C'est ça qui vous a aidé à progresser ou qu'est-ce que ça fait pour vous, le Thai box? C'était dans la continuité. J'ai arrêté ma carrière de boxe anglaise et j'ai continué en pied-point. Ja, altså når jeg stoppet den vanlige boksekarrieren min, så fortsatte jeg å drive med thai-boksing. Mais avec la proposition de Cecilia, ça m'a permis de rester en forme et de pouvoir poursuivre. Det var jo det som gjorde at ja, når Cecilia ga meg dette tilbudet, fordi jeg har jo hele tiden holdt meg i form, selv om jeg ikke har bokset profesjonelt. Men føler du at det er noe som gjør deg tøffere? Enda tøffere? Vous avez l'impression que cela vous rend encore plus dur et plus... Non, je suis dur de nature. Je pense que... Jeg har av natur, så nei, det tror jeg ikke, men... Je pense que pour arriver à ce niveau-là, que ce soit moi, Cecilia ou n'importe, on est tous des femmes fortes. On ne fait pas de la boxe par hasard et on n'arrive pas à ce niveau-là par hasard. Jeg tenker at for å komme som Cecilia og jeg er på, så må du være utrolig sterk. Vi er sterke damer, og vi har jo ikke kommet inn i dette yrket av ingenting. Altså, det er ikke tilfeldig. Det er ikke tilfeldigheter som har gjort at vi har begynt å bokse, noen av oss. Et spørsmål til Ann-Sofie Mathis, for det er jo 2 ulike motivasjoner for å gå denne kampen her. For din del, så vil mange si at det var svært tvilsom avgjørelse i kampen mot Holly Holm. Noen vil kanskje dra det enda lenger enn det. Det samme opplevde du mot Kristina Hammer, da seieren din ble omgjort, og det ble en no contest. Du hadde en jevn kamp mot Cecilia. Føler du at dette på en måte er en ekstra sjanse du får, nærmest på overtid i karrieren, en mulighet til å snu hele historien om deg, med en happy ending, hvor du holder alle beltene til slutt? Vous allez donc tenir toutes les ceintures à la fin? Et tout ce que j'espère, et ce qui est important pour la boxe féminine, surtout en Norvège,
mais dans le monde entier, c'est que ce soit équitable et que ce soit égal aussi bien de l'adversaire que de ce qui se passe sur le ring, c'est-à-dire avant le combat, pendant le combat, après le combat. Que ici, on me l'a dit que je suis arrivé, c'est que c'est équitable dans tous les sens du terme, on est bien accueillis, il n'y a aucun souci pour le moment. Jeg tenker jo at det er veldig viktig for kvinnelig boksing, ikke bare i Norge, men i hele verden. Det at man har en rettferdig bokseverden. Det jeg har opplevd her i Norge er at alt har vært gjort veldig ordentlig, helt fra begynnelsen av. Og jeg håper nå også at vi kan se, som jeg forventer, at dette vil være en rettferdig avgjørelse både før, under og etter kampen, og det er viktig for hele boksesporten. Takk. Fint skal det være når Cecilia Brækhus og co. inviterer til storfest under The Homecoming på lørdag, og ring-announcer er jo selveste Michael Buffer. Ja, Cecilia, du har opplevd Michael Buffer en gang før, men hva gjør det med hele atmosfæren og med deg, at han på en måte, den som står i ringen og på en måte slags seremonimester? Nei, det gir jo et ekstra sving over, og det blir jo, altså det gir jo dette her boksehistoriske perspektiv, og vi har mange gjester som kommer inn til Norge, internasjonalt også, så dette er jo ikke bare en stor kamp i Norge, dette her er jo på alle de internasjonale boksesidene også, så jeg synes vi absolutt har fått den rammen en slik kamp forventer, og Mathis altså, dette er den største kampen i kvinneboksing man kan få. Det er ikke ofte heller i boksing at de to beste faktisk møtes. Nei, og det gleder meg helt enormt over å kunne bringe, altså første kampen i Norge blir en slik happening. Det er jeg utrolig stolt over. Så jeg er veldig stolt over hele teamet og alle som har vært med på til å få gjort dette her. Så det er veldig mange involvert, men selvfølgelig for meg akkurat nå så er det 10 runder på lørdag som gjelder. Tusen takk skal dere ha begge to. Ann-Sofie og Mathis, tusen hjertelig takk. Lykke til på lørdag. Og det er da sånn at allerede i morgen så er det en public workout i Østballhallen klokken 15:00. Da er det mulighet til å se både Ann-Sofie Mathis, også Kevin Melhus og Cecilia Brækhus trene. Innveiing foregår i Oslo Spektrum klokka 16:00, og sendingen på TV3 førstkommende lørdag klokka 19:00 er vi i gang. Det er ulike amatørkamper først, masse forhåndsstoff selvfølgelig. Kevin Melhus skal i gang, annonsert av Michael Buffer klokka 21 blank, og 22:00 er det ventet cirka at Cecilia Brækhus og co. gjør sin vei opp mot ringen. Så vi ses da, og på gjensyn. Ha det bra.